Altså, jeg har vært styreleder siden februar 2017. Jeg har fått med meg 100-årsjubileum, kongepokal, en trener, altså avspark Arne Erlandsen, Jørgen Lennarsson, nedrykk og opprykk. Jeg har litt vært litt voldsomt, egentlig. Ja, det har det. Ja, det har vært... Har du tenkt på det, eller? Ja, det har jeg egentlig tenkt mye på. Kom på det nå, eller? Ja, nei, du sier faktisk, det høyt. Nei, jeg har egentlig tenkt på at det har vært mye, mange inntrykk og opplevelser i løpet av de 5,5 årene, eller ja, snart 5,5 årene, som jeg har vært styreleder.